Du debuterer i Birkebeinerrennet. Hvordan var det å gå? Det var veldig flott. Fine spor. Et veldig god, en god stemning rundt løypa. Så jeg synes dette var helt fenomenalt, ja. Jeg hørte jo rykter om at du hadde tenkt å gjøre som gamle dager og gå hardt ut. Gjorde du det? Jeg gikk ganske hardt ut, men så hadde jeg med meg han Philip Boyt, og jeg tenkte jeg skulle få med meg han oppover. Men så ramlet han da midtveis og slo seg, så jeg ventet litt på han. Men så fikk jeg en sms her om at han lå på Hamar sykehus. Så vi får ikke håpe det noe alvorlig. Ja, hvordan hadde du lagt opp treninga? Jeg har trent bare sånn helt moderat, så dette er mosjon for meg. Ja, er det planer om å gå senere en gang? Ja, kanskje det. Jeg synes jo dette er et veldig fint arrangement, så veldig hyggelig, og masse mennesker langs løpa. Så jeg fikk jo tilbud om drikke for hver 100. meter nesten. Ja, tusen takk!